Panatena biankiti, agachal nin juli. Buglat med, a chin nin, watchin long, a golam bichok durem. Achol, a jal belaping. Kuben bag, kudug dol tonkinit. Water ran to Ajang, uneran tol tung. Yenya para. Qual den? Qual mam kai den? Angit kod bai panden, lonade Ajang den. Tmej mejape, chinyen kor ping. Guja jal panden, gulwel. Lonade wujbe Ajang ting. Noen ganger drar lovere til. Og om bordet. Ok, så igjen. Noen. Nei, vent 5 sekunder. Alle de håndfanget sa til henne, selv om du spiter meg, hva gjør det? Løvejenta reitet, og håndfanget flere folk på veien. Men om du spiter Jang, vil det bringe ulykke i over. Men om du spiter meg, så betyr det ingenting. Det er sånn er det, David. Det Ja, vi kan prøve minutt igjen. Ved omkrets. Og om hvordan han falt for en løvejente. Achol løvejenta spørte sine ofre. Hva det slags type? Han som heter Ajang. Ajang utrolig kjekk og vakker kar, blir hun fortalt. Selv når masse folk danser sammen, så skiller han seg ut. Når han ikke med å danse, så skjønner alle han borte. Da blir ikke danse med sammen. Så ville lovejenta spise denne personen for hun fortsetter. Nyan ngoda midam mida nyan legweton agolambe akolchol ati dangdam tetia kipaniaja inchawibecham telaginen paniajang tin che nyan kolwel. Would be like Panya Jang, a chan be a jang cham, chidong bear. A chat the gunyan cor bear. Leberan pat cham, chidong bear.